Jeg klar igjen med en ny andakt i serien 366 dager om Jesus i Gamle Testamentet. Og vi er kommet til dag 271, og teksten er fra Jeremia 36 og vers 23. Hver gang Jehudi hadde lest 3-4 spalter, skar kongen dem av med en pennekniv og kastet dem på illen i fyrfatet, helt til hele bokrullen hadde brent opp. Titlen i dag er «Når Herrens ord kastes på illen». Det finnes ingenting i verden som er viktigere enn Guds ord. Gud har ikke bare talt et ord som skulle gjelde for en spesiell gruppe mennesker i en avgrenset tid av historien. Hans ord gjelder til alle tider. Derfor så må det jo alltid løftes høyt. Gud selv har bidratt til å minne oss om hvor viktig ordet som er kommet ut fra hans munn er. Ved å be mennesker skrive det ned. På den måten så kan mennesker i alle generasjoner fordele det. Sånn ba Gud Jeremia om at alt det han hadde åpenbart for han ble skrevet ned. Da kalte Jeremia til seg en som het Baruk, sønn av Neria. Jeremia dikterte, og Baruk skrev ned i en bokrull alle de ordene han hadde talt. Guds hensikt med å be Jeremia skrive ned alle ordene han hadde talt, den var god. Han håpet at når folket fikk høre om straffen som ventet dem, så ville de vende om fra sine onde veier, sånn at han kunne tilgi dem. Men det gikk ikke sånn som Gud tenkte og ønsket. Da kong Joakim fikk høre om denne bokrillen, så sendte han tjeneren Jehudi for å hente den, og så leste Jehudi den opp for kongen og alle lederne som stod omkring ham. Kongen, han satt i vinterhuset, for det nærmet seg vinteren, og illen brant i fyrfatet foran ham. Hver gang Jehudi hadde lest 3-4 spalter, så skar kongen de av med en pennekniv og kastet dem på illen i fyrfatet, helt til hele bokrullen hadde brent opp. I stedet for å bli slått av skrekk og flere klærne, så brydde han seg ikke en døyt om de advarslene Herren ga gjennom sitt ord, angående straffen som ventet de dersom ikke de vendte om fra sin synd. Kong Joakims handling, det har jo dessverre blitt en praksis som følges i dag. Gud har åpenbart sitt ord i Bibelen. Han sendte sin egen sønn for å slå fast at alt det han har sagt er sant. Og i 3,5 år så ropte Jesus ut et budskap som ikke levner noen tvil. Gud har vist at han elsker verden ved å gi sin enbårne sønn. Og hver den som tror på ham skal ikke gå fortapt, men ha evig liv. Og for at ikke det viktige vitnesbyrdet som Jesus forkynte skulle gå tapt, så er det også blitt skrevet ned. Hele Bibelen er jo et eneste stort vitnesbyrd om Jesus, som inneholder Guds gode vilje for menneskene. Men mange tåler ikke å høre det Gud har sagt. De vil bare ha det som klør i øret og som passer med deres livsstil. Sånn som Joakim er de mange i dag også som sitter ved peisen og kutter av de ordene som ikke de liker. Men Herrens ord står fast uansett. Ingen kan brenne det opp. Det er jo ikke noe problem å brenne opp en bokrull eller å brenne opp en bibel. Men ingen kan brenne opp selve ordet. Etter at kongen hadde brent opp hele bokrullen, så sa Herren til Jeremia at han skulle ta en annen bokrull og skrive ned de samme ordene som sto i den første rullen. Siden Bibelen er Guds ord, så er det svært viktig at vi tar den på høyeste alvor. Dersom vi kutter bort deler av ordet og kaster det på illen, så vil vi jo bare ha en begrenset forståelse av Guds vilje. Det verste er imidlertid at ved å skjære bort ordet, så skjærer vi samtidig bort han som er ordet. Noen ganger kan mennesker synes at vi er forpirkete ved å fornøye på det, ved å løfte fram detaljene i Bibelen. Sannheten er at vi kan aldri bli nøye nok med å fremheve ordene som Gud har talt og åpenbart. Ved noen tilfeller så kan til og med
ett enkelt ord eller en enkelt bokstav være avgjørende? De første kristne, de fikk valget mellom å si Kyrios Cæsar, som betyr keiseren er herre, eller død. Og den første kristne trosbekjennelsen, det var sannsynligvis Kyrios Jesus, altså Jesus er herre. Ved å si keiseren i stedet for Jesus, så kunne de berge livene. Men de kunne ikke fornekte Kristus. Bare ett ord skilte de. Uenigheten som ledet fram til den nikenske trosbekjennelsen på 300-tallet, det bestod i om de skulle si om Jesus var av samme vesen som Faderen, eller i Faderens likhet. Det kan høres veldig rett ut begge deler, men det er viktig med skille. Og på gresk så er det snakk om bare én liten bokstav inni ordet som skulle avgjøre om det var det ene eller andre. Heldigvis så endte kirkefedrene på at Jesus er av samme vesen som Faderen. Han var ikke bare lik han, men han var Gud. Tenk om de skulle sagt, det er ikke så nøye, det er jo bare én liten bokstav. Hva slags lære hadde vi blitt presentert for i kirkene gjennom generasjonene? Det er alltid nøye med Guds ord. Hver minste bokstav Herren har talt skal oppfylles. Herre, vi priser og vi takker deg for at du har gitt oss ordet, og takk for at ikke bare du talte ordet til noen få mennesker en eller annen gang i historien, men vi ser at ditt ord har evig verdi fordi du lot dem skrive det ned. Og takk, Herre, for at ingen kan ta bort ditt ord, ingen kan drepe ditt ord, ingen kan brenne opp ditt ord, selv om de brenner opp en bibel og de brenner opp en skriftrull. Men ditt ord, det står fast, for det er Jesus Kristus og det som er talt. Takk for at vi har fått det, ikke bare i Bibelen, men du har kommet med det også gjennom troen inn i livene våre. Og vi ber, Herre, gjør ordet levende for oss hver eneste dag, så det brenner seg fast i oss, så det fester seg i oss, og at vi skal holde fast ved ditt ord inn i den tiden vi lever. Gi oss styrke og kraft til det, i Jesu navn. Amen.